Willem Pollack, du kommst mit mir. Det er en virkelig livshistorie vi får ta del i. Sand mellom tærne er historien om en jødisk familie og hvordan 2. verdenskrig forandret livet totalt. Det handler om å takle livet best mulig, uansett hva en måtte oppleve av krig og terrortrusler. Og selv om det er et mørkt og trist kapittel i vår historie som gjenfortelles, gjøres det med varme og humor fra de to skuespillerne Bjørn Myrholdt og Jaap den Hertog. Det er en blanding av dukketeater, vanlig teater og historiefortelling, og alt utspiller seg i og rundt et raritetskabinett, en gateteaterform som har eksistert siden middelalderen. Og det var en begeistret skoleklasse som overvar generalprøven i dag. Kjempebra. Morsomt. Spennende. Hva som gjorde mest inntrykk? Krigen.